Ja, vi har sett at vi kan få innhold i en grid til å strekke seg over flere kolonner, og du kan lage en bestemt layout basert på det. Vi kan også få disse innholdet til å strekke seg over flere rader, og det er nesten identisk da med hvordan man gjør det med for kolonner. Så hvis jeg skriver for eksempel rad 2, så skal det på en måte være et element som skal strekke seg over to rader. Da. Så det er grid row span 2. Da. Kan jeg lage, hvis jeg vil her først være i gang, kan jeg lage dette her også. Da. Så jeg lager 2 og 3 og 4. Jeg prøver å passe på at man har nok rader til å få til dette. Da. Men la oss nå si at den første artiklen min skal strekke seg over to rader, da kan jeg si class er like rad 2, så vil det skje da. Så jeg går inn og ser på den, oppdaterer, så ser jeg at eneren den er like bred, den strekker seg over en kolonne bortover, men den strekker seg over to rader da. Jeg kan endre den til 3 hvis den vil skal gå over 3, sånn, og da ser jeg at da fikk jeg på en rute i bunnen her, for det var en for mye da, til å fylle her. Vi kan også få den til å strekke seg både over rader og kolonner. Da skal vi ha en rad 2, og så vil jeg ha col 2. Da vil den strekke seg over to rader og to kolonner. Så det blir på den måten. Og ja, sånn kan man lage da veldig spesifikk design. Så det er kanskje vanligere å bruke bredder, men, eller kolonner, men dette kan også ha sin verdi i mange tilfeller. Så hvis jeg nå plutselig vil at for eksempel femmeren da, skal strekke seg over to rader, så skriver jeg bare class lik rad 2. Så blir det sånn. Sånn kan man holde på. Kanskje den her skal trekke seg over tre kolonner. Ja. Det kan man da bestemme hvordan man vil. Hvis man skal fylle opp her, så vil jeg kanskje satt at tieren skulle være to kolonner. Så class er lik col 2. Da. Så får vi et sånt rutemønster hvor sånn dekker hele griden. Det er klart det kan være vanskelig å gjøre det til at ting skal skje. Du skal fylle inn innhold fra en database, eller noe, så vil det kanskje være litt vanskeligere å vite hvor mange, hvis det er nyheter du har for eksempel på en side, så da vil det kanskje være lurt å lage en litt enklere design, men for spesielle sider og sånn, så kan dette her være ganske nyttig da. Så det ser altså sånn ut. Jeg definerer rutene mine som artikkelelementer, og så definerer jeg disse 2, 3, 4 rader og 2, 3, 4 kolonner. Ofte så deler man et sånt rutenett i 12, og da måtte jeg da ville jeg typisk satt opp at dette var en toller, og hvor hver rute er like bred, og så kunne jeg brukt kolonner og rader til å styre hvordan jeg skulle sette inn i dette toller-rutenettet mitt. Men nå holdt jeg meg på 4. Da. Det kan være en fordel kanskje å holde seg til så få ruter som du trenger, så for ikke gjøre det unødvendig komplisert. Da. Ok, takk.